So Nos ka bibo ge na ta ha nan. It's her birthday today, so happy birthday. Thanks. So vi ska på Kendrick Lamar konsert idag. Be humble. Oh my god, I get a mess. I Oslo, så vi på vei til Oslo med bussen. Vi har sånn en time igjen. Ha det. Det er ganske mange mennesker på denne bussen her, som styrer litt på oss, men vi tenker bare å kjøre. Så vi har sminket oss, eller vi holder på med å sminke oss. Jeg er ikke ferdig. Jeg tror jeg er ferdig. Du tok sterk. Thank you. You too. Så vi skal sove i Oslo i natt. Og vi reiser i morgen til hverandre. Hjem igjen. Så vi vil egentlig bare ta med deg på denne fantastiske opplevelsen. Og håper at du kommer til å like det. Ok, så jeg sitter feil vei. Fordi at, oh my god, I love this. Men jeg sitter feil vei, fordi at det var bedre lys, så jeg sitter egentlig sånn. Men alt for vloggen. Så ja, han har funket seg. Jeg spiste kifler. Og livet smiler egentlig ganske mye. Og det er fredag hvis ikke jeg sa det. Så, sa jeg det om fredag? Nei. Then Astro has said to me, sing! Why are you baby sitting on me to a fish? Yes, I'll show you what I'm turning up and match. Yeah, happy to the bank line. Uh-huh. Yeah, play so small line. Uh-huh. I'm here. Follow me. Hallo, nå er vi tilbake på hotellrommet med Harlan. Og vi har hatt den sykeste kvelden på så sykt mange mulige måter. Det er helt sykt. Det kommer storytime, bare så det er sagt, for dette her er bare helt unbelievable. Men la oss bare si kjapt at vi ble lurt for billettene våre. Så det var ganske koselig. Jeg er så sur og... Nei. Men, ja. Det ordner seg heldigvis, så nå er vi på hotellet. Jeg er helt død, så jeg skal ikke bare ta og legge meg. Det skal ha noe nå, og de andre. Og så ses vi i morgen. Her er Trym. Si hei, Trym. Dere må alle ta og abonnere på Trym sin YouTube-kanal. Trym Bråten. Ja. Ja. Det må dette gjøre, jeg skal skrive det her, og ja, så gjør det. Men jeg ser litt trøtt ut i dag, fordi at det ble litt crazy i går. Jeg sier det igjen, det kommer storytime. Men i dag skal vi egentlig bare ta og shoppe, spise på kafé, og så går bussen vår klokka 3. Yes, comes the rue, slott. Bare klipp det ut, for jeg holder på å ramle. Kan du ikke ha på det hette? Man ser det ikke. Bad and bougie. Jeg er helt sånn blurry. Vi satser på deg fokus. Thank you.
Faren mitt stikker opp. Men hva du synes var gøyest? Konserten. Ja, meg også. Det var litt dramatisk. Kendrick was lit. Men den storytimen her kommer til å bli så bra. Ja. Ok, så vi er nå